barnehagen. Dette er et bilde når vi gikk i barnehagen. Vi liker å leke veldig masse, og så liker vi å tøys og tull. Og så, skjedde noe trist. Hun og Lida måtte flytte til Bodø, og da ble jeg utrolig lei meg. Men så kom hun tilbake, og da ble jeg utrolig glad. Og jeg og hun liker å leke med Barbie, og så liker vi å overnatte hos hverandre. Og så liker vi skikkelig å tull! Thank you.